Mats sin bil og fra Marius sin flymaskin. Og forhåpentlig så vil det gi en spesiell god opplevelse for oss som skal være med fra publikumslinjen. Det er jo ikke så ofte at Max kjører drag race mot en bil av denne kategorien. Og heller ikke dagligdags for Mats Østberg. Og her liner de opp. De vet jo at bilen vil ha vesentlig bedre akselerasjon enn ekstra. Og så blir det spørsmål å se hva som skjer etter hvert. Sekunder til start, når hun har løpt over. Det er først som kommer tilbake, for da er flyet ikke mye fart. Ja, så mye energi da. Det skal bare kjøre på bakken den tiden. Nei, det tar noe av. Så tar han en low pass. Det er Vibeke fra 2012 som er startvinnen her, og som står klar med flagget. Nå starter det, og Mats leder innledningsvis. Marius kommer bak, han blir bakpå. Det er ikke voldsom akselerasjon i en flymaskin av denne typen, men vi får se hva som skjer etter hvert. Når Mats må bremse ned sin bil, så kommer Marius foran. Og her gjør han en slapp. Og det kan han, for det gjør han hver eneste dag. Og vi ser at han ratter kraftig og girer hele tiden. Nei, jeg har ikke sjans. Vi ser da. Her kommer Ekstra tilbake. Kanskles? Ja, det blir det. Da ser vi det at vi er ikke best på alt, selv om det er best på veldig mye. Men på korte distanser så er det en fantastisk akselerasjon i sikkerhetsveien. Og det vil han ikke gjenta, forståelig nok. Sikkert ikke bra for de varme dekkene der.